Valg av stikker er veldig, veldig viktig for oss trommeslagere. For min del så er jeg ute etter stikker som jobber med meg og for meg, og ikke mot meg. Det vil si at jeg trenger stikker av god kvalitet, som har fin balanse, som er jevne i kvalitet, det vil si at de er rette, og de har lik vekt, begge stikkene, det er veldig viktig. De nye Vic Firth Eric Smith signaturstikkene er en ja, i tykkelse mellomting mellom 5A og 5B. De har en tupp som gir veldig, veldig fin, delikat cymballyd. De har en vekt som ikke er for tunge eller for lette. De passer veldig bra til mange typer musikk, fra akustisk jazz via storband til poprock og så videre.